jeg har fått besøk av Sara Døscher. Velkommen til deg. Tusen hjertelig. Da får jeg gi deg den mikrofonen her, så får du ta den og snakke til den. Fordi det er lørdags morgen og tid for frokost. Ja. Men det kan jo være i helgene at man ikke vet helt hva man skal lage. Og har kanskje litt rester og rusk og rask på lur, sånn som Fredrik snakket om. Ja. Og da kan det være greit å lage litt ut av de restene man har, rett og slett. Ikke sant? Det er lov på en lørdagsmorgen, det. Absolutt. Og jeg kan ikke tenke meg noe mer koselig og fantastisk enn å starte en lørdagsmorgen med noe som er varmt og selvfølgelig veldig godt, og som inkluderer restene fra i går. For eksempel da en variant av pannekaker. Det er jo, i Amerika er de veldig flinke til å bruke pannekaker til frokost. Her er vi kanskje mer på middag etter man har spist den obligatoriske tomatsuppeporsjonen. Men som vi snakket litt om i sted, så er pannekaker en favoritt i vår restekokebok. Vi lager den i ganske mange varianter. Det som er så genialt med pannekaker, synes jeg, er at du kan bruke den som en resteplattform. Du kan pakke restene dine inn i den. Så for eksempel den klassiske fredagsmiddagen taco, er det som oftest litt rester igjen. Og om det så bare er kjøttdeig og ost, eller om det er tomater og løk og mais, så er det ypperlig mat å pakke inn i pannekaker. Ja, for Sara, du har skrivet en kokebok sammen med han som er mannen din nå, Klaus Døscher. Det stemmer. Dere skrev boka Restekjærlighet for 3 år siden. Ja. Da heter du Sara Heilmann, ja. Men har byttet navn etter det. Ja, jeg har byttet navn for 1 år siden. Det er fortsatt veldig uvant, men veldig stas da. Da boken gikk i trykken, så heter jeg Heilmann. Og da vi fikk beskjed fra Norge, vi bodde på den tiden i Brasil, da vi fikk beskjed fra Norge at første eksemplar var trykket, så reiste vi på en liten feireviken. Og da fridde da medforfatter og nå ektemann Klaus til meg, så vi giftet oss i fjor. Men restekjærlighet, hvordan kom dere på den ideen å skrive om det og lage en kokebok ut av det? Du, det hele startet for ca. 3 år siden. Vi bodde i Brasil på det tidspunktet. Vi har nettopp flyttet hjem fra Rio og bodde der i 6 år. Og i Brasil så er det en helt annen matkultur enn det er i Norge, særlig med tanke på matavfall. Det kastes ekstremt lite mat. Til gjengjeld er det veldig varmt, så maten blir fort dårlig. Og vi hadde et knøttlite kjøleskap på den tiden. Så i kombinasjon med at man da lager ekstremt mye mat fordi det er veldig sosialt, og man spiser sjelden middag alene, så sier det seg selv at det ble veldig mye mat i overs bestandig, og den maten ble ofte dårlig, fordi vi ikke fikk plass til det kjøleskapet. Så det var rett og slett en dag hvor vi satt på nett begge to og lette etter en ultimat leftover kokebok, som vi ønsket oss for å vite hva vi skulle gjøre med våre rester. Og den fant vi ikke noe sted, og vi syntes det var så rart, så tenkte det må jo finnes en leftover kokebok, som viser oss hvordan vi kan forvandle restene våre til noe nytt og noe kult. Og da vi ikke fant den, så så vi på hverandre, og så skjønte vi at denne boken må vi lage, hvis ikke den finnes. Og det var egentlig så enkelt som det, at vi satt oss ned og begynte å formulere et par gode setninger, som ble til et konsept, og så gjorde vi denne teaseren, som det heter, som var lokkematen til norske forlag, som vi skulle prøve å få det på kroken med. Og alt dette ble gjort med veldig mye humor. Vi trodde aldri vi skulle få napp. Det var første gangen vi skulle skrive kokebok, og jeg er utdannet innenfor mat og vin, og han er absolutt ikke det, så det var et hobbyprosjekt. Vi sendte ut mail, og dagen etter så var det 3 forlag på kroken, og jeg fløy hjem samme uke, og kontrakten var i boks etter 10 dager. Så det gikk fort, men alt startet som sagt med en idé ved kjøkkenbordet i Brasil. Strålende. Så dere etterspurte altså et produkt som ikke var på markedet, og ja. Når dere ikke fant det, så tok dere saken i egne hender og ja. Begynte å skrive. Det gjorde vi. Men du må jo fortelle litt om boka, Sara. Hva er det som skjuler seg i boka Restekjærlighet? Da? Restekjærlighet er en hyllest til alle matrestene våre, som så alt for ofte havner i søppelen i stedet for i våre munner og mager. Det er ikke bare et problem i Brasil eller i Norge, men absolutt i hele verden. Men jeg tror kanskje vi i Norge er ekstremt dårlige til å inkludere rester i matlagingen. Jeg tror kanskje vi mangler litt kunnskap, men også inspirasjon. Så her er det rett og slett en restematbibel som skal da oppfordre hver eneste kokk i de norske hjem til å ta i bruk restene sine fra gårsdagen, men ikke å lage det samme som i går,
Vi snakker ikke om å varme opp den samme suppen eller lage den samme retten på nytt. Dette er forvandlingens enkle kunst. Og det vil si hvordan forvandle og transformere den maten du hadde i går til noe nytt og spennende i dag. Så vi har rett og slett tatt utgangspunkt i Norges vanligste resteretter og råvarer. Og delt inn i ulike kapitler, så du kan slå opp for eksempel på pasta, eller på brød, eller på frukt og grønt, eller på kjøtt, og så videre. Og så finner du ut, ok, jeg sitter med den og den resten, da kan jeg lage det og det og det. Så du har rett og slett over 100 oppskrifter på ting som du kan forvandle ved hjelp av dine egne rester. Vi kaster jo ufattelige mengder i Norge, 50 tonn per stand i året. Det er forferdelige mørketall som vi helt fra 2010 har holdt på å få nedover. Og målet er at i 2015 skulle vi redusere matsvinn i Norge med 25%, og vi nærmer oss faktisk veldig, heldigvis, takket være veldig mange forskjellige aktører. Så denne restematbibelen skal være en inspirasjon til nordmenn. Det er tanken og målet og håpet. Og vi har i hvert fall kommet ganske langt på vei. Og så gjenstår det da selvfølgelig å fortsette å inspirere og finne på egne oppskrifter også. Vi hadde jo besøk av Renovasjon i Grenland og Framtiden i våre hender i går, og de snakket jo litt om det med matavfall og hvor mye vi kaster. Og Framtiden i våre hender påpekte jo da at nordmenn har kanskje litt sånn angst for datomarking da, på mat. At hvis man da ser at oi, nå har det produktet gått ut på dato, så palmer man det i søpla. Er dere flinke til å bruke sansene og lukte på maten og produktene dere har i kjøleskapet? Og absolutt. Bruke de hvis ikke det lukter dårlig eller ser dårlig ut? Jeg tror ikke vi var flinke til det før vi begynte å skrive boken vår. Vi var nok også skeptiske vi også. Men når vi bestemte oss for å skrive denne boken, så var vi nødt til å gå helt i dybden på hva er egentlig datomerking, og hva er forskjellen på best før og siste forbruksdag for eksempel. Det er jo to markante forskjellige datostemplinger som veldig få vet egentlig forskjellen på. Og de aller fleste av melkeprodukter og ting som vi kjøper ofte og bruker jevnlig og nesten alltid har i kjøleskapet, det er heldigvis best før dato. Og det betyr ikke at det da etter datoen er farlig. Det er derimot lett fordervelige råvarer som har fått siste forbruksdagstempel, som kjøtt og så videre. Så det gjelder å, som du sier, bruke sansene sine, og det har blitt veldig mye flinkere til, og det lærer vi familie og venner til også å bli flinkere til. Så i stedet for å henge seg opp i dato, åpne opp produktet, lukt på det, lukter det greit, smak på det, smaker det greit, bruk det. Det er ikke verre enn det. Og lenge før vår tid, eller min tid, mine besteforeldre, de hadde aldri noe datostempling på sine råvarer. Og de lever fortsatt, så det er ingen hokus pokus med dette her. Det handler bare om å bruke sunn fornuft, rett og slett, og bruke sansene våre for det de er verdt, for det er det de er til. Gode tips. Men hvis du skulle plukke ut noen oppskrifter her da, som er enkle og greie, og som kanskje kan funke for de fleste, med tanke på hva de har i kjøleskapet, og hva som kanskje har en tendens til å hope seg litt opp da. Det er jo noe med disse folkerestene da, som vi har mest av. Vi har alltid veldig mye brødrester, ofte mye frukt og grønt liggende. Veldig mange i Norge lager havregrøt til middag. Eller til frokost, for den saks skyld. Vi har en veldig kul oppskrift i boken på side 212, som heter havregrøtbrød. Det synes jeg er en morsom ting, fordi da vi skulle lage boken og proppe den full med over 100 oppskrifter, så måtte vi jo ta utgangspunkt i hvilke rester er det vi egentlig har. Og jeg tror ikke det finnes noe kjipere enn en kald havregrøtgryte, hvor grøten virkelig har klistret seg fast i bunnen, og det eneste man har lyst til er å kaste den ut. Men vi prøvde oss frem, og det beste resultatet ble da vi tok den havregrøten og bakte det inn i et brød. Så du lager en brøddeig, og så baker du inn grøten i denne brøddeigen, lar det heve, og så steker du det som for eksempel frokostrundstykker. Det ble utrolig saftig og veldig, veldig godt. Så det var en fin forvandling, synes vi. Kreativt påfunn det der. Men så er det en annen rest også, som veldig mange lar gå i vasken. For det er jo ikke bare mat, det handler jo også om slanter og dråper. Det kan være alt fra øl og vin til brus, som har mistet piffen. Og da er du ikke lenger like stas når ikke cola har kullsyre. Så det vi ofte gjør med cola er at vi inkluderer det i matlaging. I stedet for sukker,
så bruker vi cola, som egentlig bare sukker og litt fargestoff. Og som fort blir ganske daut hvis det får stå litt. Ikke sant? Så tam cola som du egentlig ikke har noe lyst til å drikke, og som du har mest lyst til å kaste i vasken, det kan du for eksempel karamellisere løk med. Det blir kjempegodt. Så på side 248 har vi en Coca-Cola agredo, som betyr bittersweet. Masse rødløk, masse sitron, litt chili, og så en god slant med tam cola oppi der, som substitutt for sukker. Det er også en super oppskrift, og det tilbøret kan du bruke til svin, til kjøtt, til fisk. Det er et veldig lekkert tilbør. Eller du kan gjøre det mye enklere, og rett og slett bruke tannbrus til saftis. Det er bra for barna. Sånn som på side 254, så har du brukt det du har av yoghurtbeger eller tjelyslysestaker, og så slenger du opp i tannbrus, setter det i fryseren, så får du verdens kuleste dessert. Så... Og dere har jo da bilder og gode tips gjennom hele boka. Ja, og så har vi som sagt fokusert veldig mye på å lære forbrukere å vite og føle seg trygg på å bruke rester, fordi man skal ikke bli syk av å kokulere med denne boken. Så det står veldig komprimert og godt destillert, og ja, det aller viktigste om holdbarhet og oppbevaring, og hvordan du tiner riktig, hvordan du fryser ned, og så videre, slik at du nettopp ikke skal kokulere med en risk for å bli dårlig. Men når den boka om restemat kom på markedet da for 3 år siden, ja. Fikk dere noe umiddelbar respons fra publikum? Ja, det gjorde vi. Det ble en veldig stor virak rundt boken, fordi nettopp det var første gang noen hadde gitt ut en bok om restemat. Ordet restemat på norsk har kanskje vært negativt ladet. Det var derfor vi ønsket å kalle den restekjærlighet, for å løfte dette begrepet opp og frem, og gjøre det til noe hyggelig og positivt, som folk assosierer med noe bra. Så det var veldig mye god mediedekning på det, både i radio og på God Morgen Norge, og i masse aviser og blader, og salgstallene gikk heldigvis riktig vei. Og den store gleden var jo da Coop Norge ringte og ville ha oss som sin sommerkampanje. Så de kjøpte opp et kjempelager med bøker og brukte restekjærlighet som miljø- og sommerkampanje hele forfjor sommer. Så vi føler at vi har fått spredt budskapet vårt rundt i landet vårt, og det er vi fryktelig stolte av og har lyst til å fortsette å promotere. Men Sara, er du klar for å lage litt mat med Fredrik, eller? Absolutt. Jeg er sulten. Jeg gleder meg. Veldig bra, for at da skal du kokulere litt med han og se om ikke du kan finne noen rester i kjøleskapet vårt. Det høres bra ut. For det er jo på tide med litt frokost nå. Merker i hvert fall selv at jeg begynner å bli sulten. Helt klart. Så da kan du bare gå inn til Fredrik, og så tar vi det derfra. Ja. Tror du nesten da må ta med deg den mikrofonen, ja? Det går bra. Flott. Kjempegøy. Hei. Vi tok jo en liten ride i kjøleskapet før du satt deg i sofaen, og du fikk det du, eller du tok det du ville ha. Du fikk ikke alt du ville ha, men... Ja, men det var mye bra her. Det holder i hvert fall til... Ja, det er jo som du sier, det pøsregner og er litt sånn kald, grå morgen. Ja. Og da tenker jeg, åh, hva er vel bedre enn noen deilige varme pannekaker til frokost? Mm. Mm. Det er i hvert fall jeg veldig lyst på. Ja. Så selv om det er litt knuste egg og litt melk som nærmer seg utløpsdato og sånt nå, så er ikke det noen hindring for å lage noen sinnssykt gode pannekaker. Herlig. Jeg kan holde mikken, og så kan vi... Jeg har en bolle her til deg. Og så kan du egentlig... Det var et lite bøst, det kan du ta bort. Ja. Hva er, nå har vi jo litt, vi har litt samholdsspelt og litt vanlig siktet hvetemel. Ja. Det ligger en blåmugg og glinser ned på bekken her. Perfekt. I pannekaker. Det blir solid piring på smaksløkene på morgenkvisten, det der. Det gjør det, men det er bra. Vi skal kanskje vente litt nå. Men du kan bare begynne. Yes, vi går i gang. Jeg tror vi skal starte med en god klatt med deilig rørosmør. Smelte litt av den mens vi blander røren, så kan vi få noe av det opp i røren før vi steker. Ja, flott. Hva sier du til den? Det kan vi. Jeg har satt litt lunk på panna. Ja, så super. Her har vi litt knuste gårdskjegg. Sånn er det av og til. Ja, ja, ja. Det er... Og så har vi, som sagt, så restematlaging handler om å nettopp ta det man har. Man skal jo ikke føle at man må ut og handle når man skal kokulere fra
enten det vår bok eller fra sitt eget hode. Når det rester som i fokus, så må man virkelig ta det man har. Så som du sier, to ulike melsorter, to ulike melkesorter, en som nyere, en som eldre, det spiller ingen rolle så lenge du vet at tingene bra. Så har man egg som har stått i kjøleskapet utenfor pakken og usikker på om de egentlig ferske og kan brukes hvis man har glemt datostemplingen. Her det for eksempel ingen datostempling. Da kan du jo ta eggtesten da. Slippe det ned i et glass med vann. Og hvis egget da flyter, da det no-go. Da er det faktisk, for egget fullt av porer. Ja, selvfølgelig. Og da har det dessverre sluppet inn luft som gjør at egget begynner å oksidere innifra, og da blir det dårlig, og da får det en veldig ekkel lukt og smak. Si det en gang til. Du slipper det ned i et vann. Ned i et glass med vann, og hvis det flyter, da skal du kaste det. Da det ikke bra. Men synker det til bunns, så det bare å bruke. Og jeg vet jo nå i og med at vi har en kartong med egg som du har en søppel rett bak deg. Som har datostempling på, så det ikke noe problem, men nettopp når man sitter med ymse egg som ikke har noe... Og de står jo gjerne i kjøleskapdøra. Ikke sant, det det de gjør. Så det en bra liten triks å ha for hånden. Men nå tenkte jeg egentlig at vi må få laget noen skikkelig gode frokostpannekaker. Jeg litt fan av å lage de litt små og tykke. Så noen ganger kan man jo velge å sprite opp pannekakedeien med middagsrester for å få den tykkere. Hva bruker vi helst da? Ja, egentlig så har jeg blitt veldig fan av det siste å lage cordon bleu-pannekaker, som det så fint kalles i vår bok. Det da rett og slett potetstappens revansj. Da pleier jeg å bruke potetstappet fra i går, som har stått på konfiren eller kjøleskapet, og som ganske soggy og kjip. Og gjerne blir sånn skorpe på og sånn. Det man aller mest får lyst til å kaste inn i søppelen. Men den får nemlig et helt nytt liv når du putter den i en bolle og tilsetter pannekakeingredienser. Så stor bolle med potetstappe, eller for eksempel havregrøt. Piske noen egg, mel, melk, ettersom hvordan konsistens du ønsker, og så har du en bra base. Fordi pannekakerøret behøver ikke alltid å være den tradisjonelle, som bare består av egg, mel og melk. Så jeg veldig fan av å bruke da rester i selve røren. Mens hvis du derimot sitter med, som vi snakket om i sted, taco-rester eller hva enn du har hatt til middag, ofte kjøttsaus fra spagetti. Det veldig godt å pakke inn i pannekaker. Så da lager jeg vanlige pannekaker. Og så pakker jeg da... Med den får en sånn pannekaketomat-vri. Ja, ikke sant? Ja. Så pannekaker trenger jo ikke alltid være søtt. Nei, det jo... Og ergo bruker vi en blåmuggost nå for å demonstrere det. Ja, det blir fint. Men kombinasjonen søtt og salt utrolig godt. Det jo en grunn til at Smash en av de mest solgte godteri i Norge. Det dette kicket man får av salt og søtt sammen. Det veldig, veldig godt, altså. Så derfor kunne vi egentlig hatt litt sukker oppi denne her. Hva tror du om det? Det hadde jeg tenkt å spørre om. Skal du ha noe sukker oppi? Kanskje vi skal gjøre det? Ja, jeg tror vi har... Jeg skal se om jeg finner litt sukker, det blir ikke. Vi har jo ommøblert, så da... Hvis du ikke finner sukker, kan man bruke honning til sukker? Honning tok bartenderen med seg i går. Jeg kan bare fortelle hvorfor jeg pisker i melet i eggene, i stedet for å starte med melk. Det var noe jeg lærte da jeg gikk i Grytutdan. Jeg gikk 3 år på en måltidsutdannelse der. Måltidskunnskap. Oi! Og der jobbet vi med noen av Sveriges beste kokker, og de elsket pannekaker. Og sa at for å få den beste røren, bytte om rekkefølgen på melk og mel når du pisker, for da slipper du å få klumper. Så hvis du alltid starter med mel og egg, pisker det helt jevnt, så slipper du de klumpene. Og det faktisk et veldig bra tips. Da har man mer kontroll på om man trenger litt mer av det eller litt mer av det. Og litt mer kontroll på mengden også. Så det ikke dumt. Så det jo veldig lurt å alltid sjekke inn i kjøleskapet, for det ofte står en glemt rømmeboks eller creme fraiche-boks som nærmer seg utløpsdato eller til og med har gått over. For det jo surprodukter. Ja, jeg tror vi har litt rømme. Skal vi putte det oppi, eller? Vi putter litt rømme. Jeg henter det, putter litt rømme. Samme kan man gjøre med yoghurt naturell, da. Man må spole seg litt frem. Jeg ikke så fan av å kalkulere med destilte mål og bruke oppskrifter slavisk. Det noe man bare føler seg frem og finne en konsistens man føler er bra. Det en skje. Det en kniv kan vi bruke til å dytte det oppi. Og som
som nå da. Hvis dette her hadde vært en boks som hadde gått 2 dager over dato, som vi ofte har gjemt bak i kjøleskapet, så er det ikke noe i veien med å stikke nesen godt ned i, eller ta en smak. Det blir ikke dårlig av det. Vi fikk tipset fra våre venner i Renovasjon Grenland. Ja. De sa så lenge så lenge rømmeboksen ikke buler ut, så går det helt fint an å spise den. Ikke sant? Og folk er jo så livredde for mugg, og ofte hvis det er en bitteliten muggprikk på toppen av, av rømmebegeret, så blir folk livredde og kaster den i søppelen. Men vi spiser gladelig blåmuggost. Her er det jo masse mugg. Hva er blåmuggost? Dette er jo fremtvunget mugg, da, som vi ønsker, men det er jo så morsomt hvordan man egentlig ikke setter spørsmålstegn med de tingene. Ja. Samme cottage cheese. Nå begynner det å ligne nå. Jeg lurer på om vi skal få den enda litt tykkere. Ja. At det skal bli de gode American pancakes. Jukser du med noe bakepulver for å få de litt luftige, eller holder du deg unna det? Egentlig gjør jeg ikke det. Vi kan godt ha det oppi, men jeg pleier egentlig ikke å ha det. Nei, men da... Nå har vi jo riktig nok ikke noen sånn middagsrest å putte oppi, da. Skulle vært gøy å ha litt havregrøtrester eller litt potetstappe fra i går, men vi får holde med litt ymse meltyper i dag. Ja. Så får vi heller bruke denne blåmuggosten som... Den gleder jeg meg til å se hvordan du bruker, for den blir ikke stikket opp i biter og rørt inn i røra. Nei, jeg tenkte egentlig at sånn som jeg gjør med cordon bleu-pannekakene, så ser du at når du tar en bit av dem, de er helt tjukke, så renner det blåmuggost ut. Mm. Og det er så lekkert! Det skal jo se litt lekkert ut da. Ja, det er jo litt det med matlaging. At, ja. Nå tror jeg vi begynner å få sving på den. Mm. Flott. Jeg tar den bak på kjøkkenet, så finner du sikkert en øse ved høyrebeinet ditt. Nå hørte jeg ikke hva du sa, Sara. Skal vi litt mer fres på pannen? Ja, den, du skrudde den opp. Flott. Så er da kruet, i hvert fall med cordon bleu-pannekakene, som jeg pleier å lage til frokost, det er da å ha skikkelig varm panne. Mm. Ganske tykk røre. Den blir jo da som sagt tykkere når man følger cordon bleu-oppskriften med masse potetstapp i. Da blir den ordentlig kladdet og tykk. Mm. Og det er lettest utgangspunkt når du skal ha disse lappene. De ser litt ut som sveler. Ja. Så det som er tanken nå, er at vi skal varme pannen skikkelig. Når smøret begynner å bruse og har blitt stille igjen, da er pannen klar. Og har riktig temperatur. Og da slenger du opp i 2 små klatter i stedet for 1 stor. Mm. Slik at det er 2 pannekaker som ligger og steker samtidig. Og tanken er at når de da har blitt gyllene under og begynner å slippe fra pannen, og de har satt seg, mens det fortsatt er uferdig på toppen, så kommer det en skive med blåmuggost på den ene. Så klapper vi den andre over, og så skal den ligge der og godgjøre seg til da pannekaken er ferdig stekt og har blitt smeltet sammen til en og samme pannekake. Deilig. Så det er tanken. Og så kan man selvfølgelig fylle den med helt andre ting. Det er jo kjempegodt å skjære opp epleskiver, hvis ikke barna er så fan av blåmuggost. Så kan man skjære opp epleskiver, du kan ha oppi... Går det an med... Jeg tror vi har pærer her. Altså pære og blåmugg er jo perfekt. Pære og blåmugg er jo så godt. Honning og valnøtter, pære, ja. Det er en kjempegod kombinasjon. Ja, hvis jeg bare tenker på dem, så skal jeg se om jeg finner noen pærer. Det hadde vært veldig godt, da. Det hørtes veldig, veldig lekkert ut. Så er det som sagt ingen fasit, og det er det som er litt viktig å tenke på når man skal lage mat generelt, men også særlig fra vår bok, at det er ikke noen fasit, fordi da blir folk så bunnet. Ja. Man må bare føle seg rett frem. Det er mer veiledning enn oppskrift. Jeg tror den må ha enda litt mer, for jeg setter den på full spiker. Gjør det. Så ser vi om sikringen går. Ja. Den pleier å gå litt fram og tilbake, men jeg ser det lyser her, så vi er innenfor. Her er det ikke så mye putt enda, men vi får la det ligge litt grann. Ja. Må du fortelle om det har vært noen andre morsomme rester her i det siste, som dere har fått brukt i matlagingen? Overraskende mye er jo godt i gapet til folk, og det er jo hyggelig. Det er jo liksom, nei, poenget. Jeg skal jo innrømme at noe har som for logistikkens del gått i bossen, eller hva det heter noe som teknikeren vår kaller det, hun som er fra Sotra. Ja. Men
Vi får vi har fått omsetning på tingene våre. I går blant annet så hadde vi hadde to hyggelige far og sønn opprinnelig fra Iran som hadde kebabfest her og da var det ja det ble fest. Ja. Vi var ordentlig old school og grillen på 300 grader. Der var det helt umulig å få noen rester i alle fall. Det er forsvant. Så men ja, for det er jo egentlig målet at man klarer å porsjonere eller planlegge såpass godt at man ikke får for mye rester. Men veldig ofte er det jo sånn at hverdagen blir jo veldig kjennende som man planlegger. Plus det en ekstra som kommer til middag, eller to stykker som ikke kommer til middag, og så videre. Ja. Men klue er, som jeg sa til Jannicke Stad, jeg synes forvandlingens egentlig kunst beskriver alt så godt, fordi det handler jo nettopp om å forvandle til noe nytt, sånn at restet blir gøy. Så det ikke blir den, skal vi varme opp den kyllingen og lage den på nytt da, i dag igjen. Ja. Men nettopp, ja, kle på den nye klær. Det er, ja, det er en god rettesnor, det er å få litt altså forvandling, altså. Ikke sant? Tenke det, ikke spis om igjen, men spis noe nytt. Nettopp. Men av det samme. Så som nå da. Så her går blommen. Så ser du at det begynner å løsne fra bunn. Legger jeg på et par sånne skiver. Jeg fryktelig glad i blommegås, så legger jeg på litt mye. Sånn. Og så kan vi da flippe denne her. Åja, selvfølgelig. Og så lar vi disse to få lov til å spille sammen. Oi, jøye meg. Som det står på den røde t-skjorta mi, et øyeblikk så skal jeg finne noen tallerkener. Ja, gjør det. Hadde vi en pærebit, eller? Skal vi se. Det hadde vært kjempegodt. Ja. Jeg vet ikke hvorfor blåmugost og pære er så godt, men det er vel den sødmen da, som vi snakket om i sted? Søtt og salt. Ja, det er noe med det altså. Og pannekakerøret blir jo også en rest i seg selv, hvis man lager for mye. Ja. Og den holder seg jo i dagesvis. Så ingen grunn til å tenke at vi ikke rakk å steke alle pannekakene, da må vi kaste den. Jeg vet hvor pæren er. Hvis... Jeg har pærer. Herlig. Da er jo... Hvordan går det her, dere? Du, det lukter. Det var veldig, veldig godt, synes jeg, og det ser fristende ut. Nå tror jeg det begynner å smelte inn her. Jeg hadde til frokost en halv banan og en yoghurt med litt sånn der kinafrø i. Ja, ok. Og det er jo så kjedelig. Nå tror jeg vi har den, altså. Så, ja, det er vi nødt til å teste. Jeg gir dere pærene. Ja, det må være til neste. Vi begynner jo festivalen sakte, men sikkert, og våkner ut i liv. Så jeg tror jeg skal ta meg en tur ut og se om jeg ikke finner noen som kanskje har lyst på litt pannekaker. Gjør det. I stedet som en plan. Ja, absolutt. Så skal dere bare fortsette på kjøkkenet her. Vi steker opp. Og gjør dere ferdig. Ja. Veldig bra. Herlig. Vi sleiser opp en liten pærebit. Du må nesten prøve da. Ja, jeg er nødt til det. Da har jeg blitt godkjent. Ja. Hvis, Jannicke, hvis du kan se om du finner, du som var så flink til å finne pære i sted, om vi har noe, en bestikkladning et sted. Noen gaffler, kanskje en kniv? Hvordan brød pannekaker? Ikke helt, men... Blåmugg-style. Mat... måtte jeg si matstreif, det er jo matpersonen som er i Oslo. Men... navnet på denne fine festivalen som vi er på akkurat nå? Ja, mersmak. Mersmak! Det er det jeg mener. Ja. Pannekaker. Restpannekaker med mer smak. Herlig. Det er det vi har foran oss nå. Mm. Vi må steke opp noen flere. Det er det vi må. Ja. Skal vi se. Her har vi litt... Jeg har en brøddeig som står og godgjør seg, og så har jeg en jerngryte som står for full guffe i... Her har vi litt bestikk, så nå tar jeg turen ut og ser om jeg finner noen tusen hål. Herlig. Nei, vi skal sette, eller vi hadde en brøddeig som jeg satt i sent i går kveld, ja. Som har stått over natta, og nå har jeg en jerngryte som står i stekeovnen. Okay. Nå lager vi grytebrød. Og så lager vi grytebrød. Så herlig. Skal du fylle det med noe, eller er det bare et... Nei, det er, den skal jeg bare lempe deigen ut, og steke det på full guffe, altså gjenlokt i en halvtime, og så tar jeg lakk i et kvarter, mm. Og så tror jeg brødet skal bli helt dårlig, det altså. Men det blir litt senere. Ja. Nå, jeg tror, det blir ganske mye senere hvis jeg skal få i meg hele den bæsjen med... Sånn. Ja, flott. Dette her gleder jeg meg til. Her har vi sett.
Den blåmuggbiten på marakesten, deilig. Ja, det ikke alle som like fan av det, men jeg synes den får en renaissance når den kommer sammen med noe søtt. Det lettere å like den. Så for de som skeptiske, så burde de prøve seg frem med blåmuggost I en sur det hadde, pannkake. Det hadde vært for mye å bare spiste, eller spiste uten pære. Ja. Det. Men fytt, det rakk han så godt det var. Var det det? Dette altså. Så bra. Pannekake en bra plattform for rester, altså. Kan du putte opp I absolutt alt. Om det så var taco-kjøtt vi hadde igjen nå, eller om det var rester fra lammesteken på søndag. Altså, ja. Alt pakkes inn I en pannekake, for da har du plutselig et måltid som manner. For ofte ikke resten I seg selv nok. Kanskje man har så lite tacokjøtt, eller tre slicer med lammekjøtt, men I en pannekake, da blir du plutselig... Dette her var jo... Har du godt? Så bra! Kjempedeilig! Det jo også veldig godt å ta pærene I pannen, så de får en litt sånn karamellisert... Ja, de får litt lunk på seg. Ja, det også veldig godt. Skal vi slenge noen sånne pærebiter på pannen, kanskje? Ja, det kan aldri bli nok smør. Nei, det kan vi ikke. Selv den kjedeligste rett for nytt liv, med, særlig med rørosmør, ja. Det jo ekstremt godt. Og så det bare å snikstikke inn her, så når osten smelter, da... Da vi good to go. Så vi har noen sultne morgenfugler. Det kan godt være det noen som Det jo relativt tidlig nå, så det kan godt være at folk på vei til eller fra. Ja. Herlig. Den tar jeg med inn til geniene på teknisk avdeling, så kan du sveive opp en til. Yes. Okay. Vi skulle lage det her kanskje I morgen egentlig, for vi skal lage lammestek, eller lamme, jeg har tatt de ut nå fra kjøla, det ligger noen lammelår som har ligget over natta I en solid marinade. Jeg hadde tenkt å ha senne på honning, men honning hadde jeg glemt. Ja, hadde jeg glemt, så heldigvis hadde vi en gjest som produserte eplesaft og hadde litt bonski, så da ble det det I stedet for. Det ikke dumt dette her på en litt sånn klein dag, altså. Nei, altså, hvis den har vært ute en vinternatt, og det var jo vi I går, så det her helt perfekt. Da trenger man noe salt og noe som fett, og ja, det bedre enn to parasett, spør du meg, altså. Ja. Og når man da har fått varm panne, særlig med sånn god jernpanne som holder lenge varmen, så går det så fort. Ja. Det som også deilig, det så kjedelig å lage mat som tar lang tid. Ja, i hvert fall hvis du sulten og står ved gryta, så det bånd. Det bånd. Så nå vi I gang. Kan vi prøve å legge noen sånne pærebitter inni også? Ja. Nei, det ingen unnskyldning å kaste rester, altså. Det ekstremt, altså, med mindre det bananskall, det har jeg faktisk ikke funnet noen genial måte å bruke opp. Jeg har prøvd, men jeg tenkte, det ikke nødvendig sånn at absolutt alt må bli til en fantastisk rett. Nei. Og etter tre mislykkede forsøk med bananskall, så innså vi at nei, vi lar det ligge. har dere noen andre sånne, eller noen andre bomturer? Ja, vi har løkskall. Løkskall var, jeg insisterte på at du skulle klare å bruke løkskall. Vi klarte å bruke det til mye morsomt, blant annet til å farge egg med når det påske, og du kan bruke fargestoff I løkskall til veldig mye, og det gøy. Men å spise det,
Det hører med for de spesielt interesserte. Det ikke giftig. Det bare det at det får en utrolig bitter smak. Ja. Og det ikke godt, selv om jeg elsker bittert. Jo mer snerp i espresso der, eller jo mer snerp i vin der, jo bedre synes jeg det. Men løkskalsuppe, som vi faktisk leste om i min bestemors kokebok fra 100 år tilbake, det funket ikke helt. Altså. Ja. Så det kunne vi rett og slett ikke gi ut. Men det ikke sånn at det går an å legge alt i frityren? Jo, men løkskal, det prøvde vi faktisk ikke. Det bare at selve komponenten som skal friteres, må jo i utgangspunktet ha en god smak. Ja. Så det nytter ikke å liksom gjemme det og skjule det i en frityr, for det, alltid, det skal jo være godt. Og det var utgangspunktet for boken. Selv om ikke resten i seg selv er veldig innbydende, så skal resultatet bli ekstremt godt. Mm. Det var hele filosofien bak boken vår. Ja. Så da ville vi ikke trykke noe som bare ble halvveis. Så jeg kan garantere, i hvert fall for min egen smak, at alle de oppskriftene som i restaurantet er velsmakende retter som testet ut. Ikke bare av meg og Klaus, men av tre veldig dyktige kokker som jeg har gått sammen med Grytidal i Sverige. Ja. Og hele deres team. Så det både kvalitetssikret og paneltestet. Ekspertene har... det godkjent på ekspertnivå. Ja. Vi legger den her, og så steker vi opp... kan vi ikke steke opp et par til da? Det er jo mer rør igjen. Klart vi kan. Skikkelig fin frøs i panna. Jeg mistenker også at vi har noen pannekakegjester på gang. Ok. Mm. Det var jo dumt at ikke vi kunne bare få alt selv. Men du fikk i hvert fall smak da. Ja, kjempegodt. Bra. Risengrønnsgrøt er jo også, det er ikke noen nyhet at rislapper er godt. Men det er veldig, mange forbinder veldig med julemat og vintermat. Mm. Men det er jo egentlig ikke noen grunn til at man skal gjøre det. Hvordan går man fram når man har... Det finnes familier som har tradisjon for å ha grøt på fredag, ettermiddag, eller på lørdag, tidlig dag. Mm-hmm. Når halve kjelen ikke er spist, for å få lapper da, hva gjør man da? Det er uhyre enkelt og fantastisk godt. Samme fremgangsmåte her, resten i gryta, altså risengrynsgrøt, putt opp i egg. Aller best blir det hvis det bare er eggeplommer, synes jeg. Det blir enda mer, bedre smak. Masse melk. Og hvis du er helsefrik, så trenger du kanskje ikke å gå for helmelk eller fløte, men du kan smake deg litt frem og finne hva du har. Mm. Og så er det egentlig bare å finne seg en god konsistens, og så gjøre akkurat sånn som jeg gjør nå. Små lapper, gjerne flere samtidig i pannen. Kan det funke da med tacorester og... Den kombinasjonen... Nei, men ris, melk, altså ris i meksikansk så bruker man jo ris. Ja, absolutt. Ja, ja. Nå er vi litt på matreise her, Janneke. Veldig bra. Nå har jeg funnet to som begynner å bli rimelig klare for å smake på pannekaker rett og hvert. De har sovet på plassen her i natt, så de måtte bare ordne seg litt, og så er de klare til å komme bort. Men det er jo helt nydelig. Da... Men nå har jeg seg sånn at Sara, du må løpe videre. Du skal på jobb i Oslo litt senere. Ja, dessverre. Jeg skal gjerne vært her og mose pannekaker hele morgenen. Men jeg må nesten videre. Men det var veldig stas for å komme. Tusen takk for alle innspill. Ja, det her var kjempe... Tusen takk for deilig frokost. Bare hyggelig. Frokost nummer to, som var egentlig nummer én. Helt herlig. Skal vi ta en liten pause til pannekaker?